Hei, velkommen til Sveins drømmedag. Nå skal jeg tatoveres. It's so easy to blind the fools with an honest mind trick we know. Promises and backbone of a lie. Tell me love what you will. But nei, du må feste i 24 timer. Eller det var passion. Du skulle jo skrupe deg med den der. Det var det du gjorde jo. Det var det som du var ikke lov å skrupe deg med 24 timer før. Nå hører jeg spraytannen gå opp vakt. There's no way back. Nei, nå er jeg ferdig. Ferdig sprayet. En ny opplevelse. Du skal bli brun. Hei, Ricky! Hei! Halleis! Det synes ikke så godt, gjør det. Jo, det synes jeg. Det blir bare mer, vet du. Jeg har farger og klipp, da. Men ja, jeg ser det. Det var fint. Sånn. Det er luksusdag, vet du. Det er jo full makeover. Håper Kim blir fornøyd, da. Jeg gjør det der for Kim. Dette er alt det for Kim. Ja. Topp! Du, akkurat nå skal jeg ta en sånn pikeaktig stemme på en del av monologen som skal vrenges og skal høres ut som at det er en 5-åring som sier teksten, mens når jeg spiller den på scenen, så er det jeg som skal spille det. Kjøss meg i ræva, prate. Det fantes en gang for lenge siden en veloppdragen pike som snurret rundt og rundt, kledd i plissédrakt. Hun var prima ballerina. Hun var ballets midtpunkt. Jeg er forkjølet i dag. Er du? Ja, hele familien min er forkjølet, så jeg er blitt smittet. Alle de 50 alle ungene? Alle de 80 ungene. Er du forkjølet? Nei, ikke forkjølet, men jeg har jævlig vondt i ryggen. Ellers så går det bra. Hva skal skje nå? Jeg har ikke peiling, jeg håper det er noen som kan styre de prøvene her, for jeg aner ikke hva vi driver med. Er det full teknisk gjennomgang nå? Ja. Første gang? Ja, og Espen Hane har bihulebetennelse, sier han da. Skryter du på deg i bihulebetennelse? Nei, ikke om det er bihule da, men det er forkjølelse liksom, men gjerne bihule hvis det blir bedre. Vi kaller det primadonna-nykker. Ja, kjære! Da blir folk redde. Goodbye brain. Jeg skal skrive med fyra for første gang, og det er litt skummelt, faktisk. Det er ingen som vet hva som skjer. Hare Krishna, Hare Oi, de tror jo meg galne. Jeg har feber i dag, så jeg er helt... Nei, jeg har jo sluttet å drikke, vet du. Så nå endelig, når jeg har 40 feber, så er det som om jeg har en liten rus. Så jeg er litt sånn på havna litt på feber. Kjøre! Rett og slett.